fly bridge. Og det er ikke fullt av damer som minner litt om Kylie. Ey, happy party på Bertel. Da står på Thomas og tror det var man etter. Yes, nå ser jeg leve farlig med gold ikke spørt på Harley. Jeg har lomma full av tusen lapper og alle de damer. Hvis du som passer deilig, kan du